Kan man spise kjøtt og samtidig sove godt om natta? Ja, sier Joakim Lund, aktuell med denne boka Hele bøffelen for deg som vil spise godt og redde verden samtidig. Nei, mener Siri Martinsen, leder i dyrevernorganisasjonen NOAH og dyrs rettigheter for dyrs rettigheter. Velkommen til begge to. Først til deg, Lund, du har jo skrevet denne boka, og utgangspunktet der var vel hvordan du kunne bli en bedre forbruker. Altså når du står i butikken der og skal, liksom, føle at du skal gjøre noe for både din egen helse, og for dyr og for miljøet generelt. Og så har du vel kommet til den konklusjonen at det er greit med kjøtt, og at dyrevernerne gir dyra en bjørnetjeneste. Ja, altså, jeg er veldig glad for at dyrevernorganisasjonene finnes. De har gjort det kjempemye bra, men det er forskjell på de organisasjonene også. Og noen av dem, NOAH, er på en måte den som plasserer seg lengst ut på den ene siden av aksen her. Og de mener at det er galt å spise kjøtt uansett. Og det opplever jeg blir veldig unyansert, for det de forteller meg som skal gå og handle i butikken da, det er at det er egentlig ikke noe poeng å betale mer penger for den holtekyllingen eller hva det nå er, som er fra en produsent som driver med høy grad av dyrevelferd. Jeg kan like gjerne kjøpe den billige industrikyllingen som skårer dårligst på alle parametre uansett. Mm. Sånn at unyansert informasjon, det setter oss ikke i stand til å ta opplyste valg. Det er egentlig det det handler om. Siri, hva tenker du om dette? For da kan jeg fortelle litt om hva vi faktisk sier. Dyrevern og dyrerettighetsorganisasjoner er jo ikke til for å gi folk liksom, god samvittighet over å utnytte dyr. Vi er til for å gi folk god informasjon om hva et dyr er. Og dyr er jo som oss individer med selvfølgelig smerteopplevelse, fryktopplevelse og alt dette her, men de har også selvbevissthet. De har altså hele følelsesregistret og evne til å oppleve verden på godt og vondt. Og da må vi fortelle om dette, hva et dyr er, og vi må fortelle om hva dyr blir utsatt for. Og det gjør faktisk du også til en viss grad i boken din. For hvis folk får inntrykk av at dette er en lovprisning av kjøtt, så er det litt feilrepresentasjon av boka. Du skriver om de store problemene ved kjøttindustrien, både for dyrene og for miljøet. Og det er jo nettopp det NOAH har gjort i 25 år også. Vi har løftet frem problemene ved kjøttindustrien og hva man må spise i stedet. Men en kan ha god samvittighet. Konkluderer du? Nei, altså det vi er enige om er at kjøttkonsumet er alt for høyt. Det får konsekvenser både for helsa di og for dyrevelferd og for klima. Mm. Så konsumet må ned, men det betyr ikke at det ikke finnes produsenter som produserer med høy grad av dyrevelferd. Men bør ikke bruke disse? Det man må tenke på, det er hva må vi basere maten vår på? For hvis du skriver at vi må spise mindre kjøtt, alle kildene dine skriver det. Det samme gjør jo FN, ikke sant? Altså alle miljøinstitusjoner, forskningsinstitusjoner, og vi som dyrevernorganisasjoner understreker det. Og men, spørsmålet, nei, men det er ingen av dem som sier at vi må spise null kjøtt. Jo, men se her, da må vi konsentrere oss om hva må vi spise? Jeg var på en debatt med en forsker på miljø og bærekraft, han ble spurt det spørsmålet, hvor ofte kan vi spise kjøtt? Men kanskje en gang i måneden, sa han, kanskje mindre. Men vi skal ikke sulte og bare spise en gang i måneden. Vi er nødt til å fokusere på og løfte frem det vegetariske valget men, som er positivt, som nå Oslo byråd har gjort. Ikke sant, som kommer nå. Men du er veganer, det betyr at du ikke vil ha noe med produkter som kommer fra dyr, ikke sant? Ja, det stemmer at jeg da ikke ønsker å utnytte dyr. Bør alle bli veganere? Det står flere som blir vegetarianere og veganere, desto bedre, og det bør jo også Joakim være enig i, for det er ikke jeg som burde stått her som motstander, det er jo Nortura, du burde tatt oppgaven med å argumentere mot. Du burde samarbeide mot Nortura i stedet. Nei, vi burde samarbeide mot Nortura og få løfte frem de flotte vegetarprodusentene. Ingenting i veien med å være veganer. Det er kjempebra. Det bidrar i riktig retning. Det gjør det. Ikke sant? Men alle kommer ikke til å bli veganere. Derfor må vi se på hva er de fornuftige løsningene. Hvordan kan vi sørge for at flest mulig dyr får det bra? Og da må vi løfte frem de gode produsentene, ikke å si at alt er synd. Men de som står i butikken nå, du skal gi et kort råd og tenke hvordan kan jeg bidra? Spis mer planter, mindre kjøtt, velg kjøtt fra produsenter du vet driver bra. Okay. Velg vegetarisk. Den debatten får fortsatt et annet sted senere, det er han helt sikkert. Tusen takk for at dere kom begge to. Når vi er tilbake, Sandra Borch og Jørgen...